Du har et infodisplay inne I dashbordet som kan vise deg forskjellig informasjon. Du kan manøvrere mellom disse ved å bruke piltastene på venstre side av rattet her. Du kan for eksempel se hvilken himmelretning bilen kjører, kilde, for eksempel radio eller Bluetooth. Det også her du kan aktivere, deaktivere eller justere sensitiviteten på sikkerhetssystemene I bilen din. Nederst har vi bilinnstillinger. Holder vi knappen inne I 2 sekunder, kommer vi inn på menyen. Her har vi dekktrykksensorene, og her kan du endre hvilket sett med hjul du bruker om du skifter hjul selv. Under meldinger her vil du få varsler fra systemene. Dette kan for eksempel være lavt spylevæskenivå, eller hvis sensorene på bilen dekket av snø.